Hallo og velkommen til en ny videovlogg. I dag så er det fredag, klokka er litt over fem. Jeg vet ikke hvor klokka står. Og mamma har bursdag på mandag, så jeg skal begynne å gjøre litt greie for mamma sin bursdag. Skal ned om Brotorvet etterpå, se om jeg finner litt stash å kjøpe. Og jeg har fått en pakke som jeg skal åpne, som også er en gave til mamma. Ok, så det jeg har bestilt er en ting fra Thais. Jeg anbefaler å bestille ting der. Det er rett og slett hjembruk. Det var kjempefin innpakning. I like it. Så det jeg bestilte til mamma var bare en Puma treningstights. Den ser sånn her ut. Og har den lille logoen der. Og jeg vet mamma, jeg husker mamma, hun så på en video og sa at hun syntes den Puma-greia var kjempefin. Og den her har litt sånn glitter, shiny, gjennomsiktig detalje her. Jeg vet ikke om dere kan se det. Hva synes du, Dennis? Ja. Til bursdagen gav vi til mamma? Ja. Ja. Som dere kan se, så er ikke Dennis like engasjert på bursdager som jeg er. Så vi skal egentlig bare stikke ned på Brotorvet nå, og så skal vi se om vi finner noe, et eller annet stash. Det kan hende man nedom der på lørdag nå for å handle blomster. Men jeg vet ikke om jeg finner noe. Vi får bare se. Vi får se om vi finner noe mer. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Det er bare meg som gleder meg til jul. Så nå skal jeg i hvert fall pakke gaven her inn. Så søt denne greier. Jeg skal få sånn tråd rundt her også, men vi får ordne en annen gang. Nå skal jeg ned på Brotorvet. Så vi har liksom outfit check. Det her er altså hva jeg går med i dag. Det er denne her genseren fra Hennes Møritz. Den her buksa, slengbuksa her fra Cubus. Og den her vesten her fra Shein, tror jeg man uttaler det. Og disse skoene her er fra Nike. Og så holdt jeg nesten på å glemme. Jeg har jo alltid bankkortet i ryggsekken min, fordi det er kjekt å bare ha det, for jeg bruker mest penger på Kiwi. Så nå så ser jeg på bursdagsgaver til mamma, og de kom med noen sånn syke gaver, sånn opplevelsesturer og sånn. Og jeg er ikke så rik. Jeg er ikke rik i det, men jeg tror jeg skal kjøpe meg kanskje enten et fint krus eller et eller annet sånt. Kjører egentlig bare alle butikkene og bare ser om vi finner noe. Altså utsikten. Kan ikke klage på den. Så første butikk jeg skal innom tror jeg må være normal. Egentlig fordi de har mye poser og sånn som jeg skal kjøpe. Jeg stakk innom Hennes Møritz først for å se etter litt klær til meg selv. Ok, denne her var nydelig. Den var egentlig kjempefin. Jeg tror jeg må prøve den der. Og så har jeg sett på den her, fordi mamma hun sa hun ønsket seg en sånn. Eller hun sa liksom, hun har sagt alltid at den er fin. Og hun ønsker seg en joggebukse, men så er jeg litt redd for at det ikke passer, og så er jeg redd for at du ikke liker den. Det var ganske digg, men jeg vet ikke, det var liksom fin, men det er kanskje ikke meg farge å bruke det her, men det var kjempedeilig, så jeg ville hatt den på hytta liksom, men hva tenker dere? Ok, denne her joggebuksa her tror jeg nå mamma virkelig kommer til å like, for den er liksom sleng, og den er kjempedeilig, så jeg tror jeg kanskje skal kjøpe den her til mamma. Så neste butikk nå er Cubus. Jeg tror ikke jeg finner noe til mamma, men jeg skal bare se om jeg finner noe til meg selv, egentlig. Og så skal jeg på Loss Olsson og lete etter julepapir av alle ting. Jeg er på barneavdelingen og leter etter bukser. 1,60 høy. Currently at normal. Og leter etter, jeg vet ikke hva, et eller annet som kan gjøre bursdagen bedre. Ok, de her må jeg
Jeg skulle ønske de hadde gull, men jeg tar det i sølv. Altså, nå begynner det å bli kjempemørkt ute. Klokka er faktisk 8, da, men uansett, det er ganske mørkt. Skal vise hva jeg har handlet inn. Jeg handlet denne joggebuksa også til mamma. Det er jo den fra hennes Møritz, fordi hun har snakket om den i evigheter, og den hadde litt sånn sleng i beina. Så skal jeg også pakke med en kvittering i tilfelle hun vil bytte den. Så jeg handlet ikke så mye da, men jeg handlet litt. Handlet tannkrem til meg selv, og søte små ballongene her, som står 55 på. La oss prøve å se bare hvordan den ser ut. Åh, så cute! Bare litt. Hæ? Åja, vent litt, jeg må hente et sugerør. Jeg vet ikke hvor smart det er å blåse opp de nå, men jeg bryr meg ikke. Oi. Blir mamma. Jeg elsker de her. De skal jeg liksom, jeg vet ikke, jeg skal ta dem med når jeg skal synge bursdagssangen. Det er bare... Eller skal jeg tegne dem på veggen? Nå skal jeg i hvert fall pakke den her pakken også. Jeg har lyst til å ha den i en annen enn den her. Det er jo ikke for forskjellige farger. Da har vi altså to pakker klare, så inkludert disse søte ballongene, og så gleder jeg meg. La oss egentlig bare... God morgen! I dag er det lørdag, og klokka er 10, faktisk 7 over 10. Og i dag, altså se på det her været, folkens. Det er meldt 19 grader i dag, og det er vi er i slutten av september, altså i dag så er det 25. september, det er jo høst, og det har vært 10 grader og sånn i går og sånn, og så plutselig så er det meldt 20 grader i dag. Men i dag så er planen at jeg skal innom blomsterbutikken og kjøpe et par blomster, nei, en blomst, for jeg skal handle for broren min, storebroren min, som bor langt unna, så da kan jeg heller kjøpe gaven for ham. Og så skal jeg legge ut en video da, så jeg må bare redigere litt fort på den før du skal ut, og bare sjekke at alt stemmer. Så ja, oppdatering! Jeg har redigert ferdig videoen, og den er ute om en time. Jeg har satt den på planleggingsgreier. Jeg skal jo sette Anna og nedom blomsterbutikken og handle blomster. Så nå er jeg da på vei. Jeg skal ned bakkene bare for å møte en venninne. Så skal vi handle blomster sammen, og så skal jeg ta noen bilder, fordi jeg vil ta bilder i denne kåpa her. Jeg kan ta en sånn outfit-greie etterpå. Ikke det at jeg har så mye spesielt på meg, men uansett. Det var det. Så tar vi bilder av blomstene, og jeg skal vise dere outfitten min. It looks like this. Det er denne kåpa her. Jeg vet ikke hvor den er fra. Hva heter det? Match? Match? Den dyre? Ja, den er fra Match. Og så er det den toppen her fra Lindex, og samme buksa som jeg brukte i går fra Cubus. Så nå skal vi fortsette å bare ta litt bilder, og så skal vi fort hjem. Fordi at disse blomstene trenger vann. Så jeg er snart hjemme, og nå må jeg prøve å komme meg inn i huset. Uten at mamma ser at jeg har med blomster. Så det blir liksom litt sånn et oppdrag, et mission. Få på plass blomstene. Mamma sitter oppe på balkongen. Og jeg må komme meg inn med disse blomstene uten at du ser det. Jeg fikk blomstene inn uten at hun så noe i det hele tatt. Så nå skal jeg bare sette dem i vann. Så, yes. God morgen! Det er søndag, og jeg bestemte meg bare for å... Jeg gjorde ikke noe spesielt i går kveld. Og jeg skal ikke gjøre noe spesielt i dag heller. Jeg skal bare planlegge litt til den bursdagen som er i morgen. For da må jeg våkne veldig tidlig, eller må våkne litt før 6. Jeg skal prøve å tvinge Dennis opp så han også kan være med. Nå så ser jeg faktisk på
Jeg ser på Vlogmas. Jeg synes det er kjempebra. Men da har jeg noen gode nyheter, for jeg skal nemlig prøve meg på Vlogmas i år. Og for de som ikke vet hva Vlogmas er, så er det at en del YouTubere vlogger hver eneste dag i jul for å prøve å lage julestemning og vise hvordan deres dag er. Og jeg er kjempeglad i jul, så den der vlogmessen skal bidra til å spre julestemning hvis du ikke får den og sånn. Så jeg har veldig lyst til å prøve å... Ja, for jeg elsker bare jul. Oppdatering, jeg har fått på meg noen nye klær. Jeg bruker bare denne polo hettegenseren her og joggebukser pluss kosesokker. Jeg skal faktisk re opp senga mi, fordi rommet ser bare mye mer ryddig ut når du rer opp senga, så, og det tar liksom bare 30 sekunder å gjøre det. The birthdays, og så... Herregud, det er julepynt der opp! Det er julepynt oppå der. Jeg gleder meg til jul. Ok, jeg skal stoppe med det, for det er kjempeirriterende at jeg snakker om jul, jeg vet. Jeg har jo en sånn liten Google Mini Home-greier der. Og jeg bare skulle spørre den sånn random om den gleder seg til jul, fordi jeg gjør det. Så spurte jeg sånn her. Hey Google, gleder du deg til jul? Noe jeg liker med jul er at det bare er 158 dager igjen til sommeren. What? Så cute! Men jeg har glemt å kjøpe gave til deg til i morgen. Men det var jo den der... Slutt å tulle, jeg skal ikke ha noen gave, Dina. Slutt å tulle. Jo. Nei, bare tulle. Hey Google, kan du rappe for meg? Da jeg var veldig ung, var all kritikken tung. Jeg fikk høre at vitsene mine ga folk hodepine like tørre som en krutton. Der enn en knallbom, bom, bom, bom. Jeg mistet listen, så skjønte jeg at listen lå for høyt, lå for høyt. Og at folk kan se mye brøyt. Nå er jeg snillere med meg selv, men forteller vitser likevel. Altså, den der Google, den har talenter. Men jeg har faktisk laget en bursdagskrone til mamma. Den ligger bak her, og jeg orker ikke å ta den fram nå, men dere får se den i morgen uansett. Så jeg har laget en bursdagskrone, funnet noe mer stash som jeg hadde liggende. Så tenker jeg egentlig at jeg bare vlogger selve dagen i morgen, for jeg må våkne opp ganske tidlig. Så ser dere i morgen. God morgen. Klokka er 05.35. Og jeg skal nå opp og gjøre klart. Jeg har gjort litt klart her, som dere kan se her. Så under her så har jeg gjort litt klart. Jeg har... Jeg har skrevet 55 ballongene på en sånn her glassplate. Og så har jeg pakkene, og så har jeg en sånn krone her. Og blomster bak der, og så skal jeg gå inn med de her på rommet. Og så er det veldig viktig at jeg setter på kaffen. Ja, så det skal jeg gjøre med en gang, fordi jeg er redd for at hun våkner. Med en gang jeg bare beveger meg ut for det her huset. Så jeg setter på sånn happy birthday skjerm. Oi. Som bare har litt sånn... effekter på TV. Nå skal jeg prøve å vekke Dennis, og mamma har rommet rett ved siden av Dennis. Prøv å ikke vekke. Dennis. Dennis. Kommer du hjelpe meg å synge bursdagssangen til mamma? Kommer du? Synger du til mamma? Ready? Nå må vi begynne å synge. Hvordan går den igjen? Nei. Hurra for deg som fyller ditt år. Ja, deg vil vi gratulere. Hei. Hei, kort! Stakk akkurat tidlig oppe. Nei, jeg hadde vært å våkne med halvtime. I alle verden. Treningstest fra Buma. Åh!
Ja, der er den sånne, ja. Den største. Så mye pakker er det lenge siden jeg har fått på bursdagen min. Joggebukse. Den er i størrelse XS nå, men jeg synes XXS var veldig stor for meg, så jeg tror den der passer det, for den er så lang i dag. Men jeg merker at den toppen er så kort. Ok, så jeg er hjemme fra skolen, og som dere så i dag tidlig, så ble mamma veldig overrasket. Hun var kjempetrøtt, så man får liksom ikke den skrikende reaksjonen fordi man er trøtt. Så regner det nå. Men uansett så håper jeg virkelig du likte dagens video. Hvis du ønsker flere vlogger, så gjerne kommenter det under og legge igjen en tommel opp. Så kommer det kanskje flere i fremtiden. Ha det!